Da synes jeg jaggu vi kliner til med en middag igjen. I dag skal jeg lage en suppe. Tenkte jeg skulle lage en thai-suppe. Kan minne litt om thai-gryta vi laget, men den er litt annerledes, men ikke veldig. Men den blir jo da tynn da, og ikke tjukk. Så vi lager thai-suppe. Og i en thai-suppe så trenger vi, bare for å gå kjapt igjennom, vi trenger gulrøtter, sjalottenløk, paprika og hvitløk. Og så trenger vi curry paste og fish sauce, som ikke lukter noe godt. Vi trenger også kokosmelk, 2 stykker av den. Litt rann, jeg ser jo nå at det ligner på noe annet, men fond eller en urinprøve. Kyllingfond eller kyllingkraft eller det du har. Og sojasaus og ingefær. Yay! Da kliner vi til. Det her er enkelt. Tror det skal gå ganske kjapt. Og vi trenger selvfølgelig kylling. Kyllingen har jeg skjært opp først. Bare sånn at det var gjort. Og de har skjært i strimler. Ok, da kliner vi bare til med komfyren. Steker først kyllingen. Steker grønnsakene. Også i stekepanna. Og etter det så vet jeg ikke helt hvordan jeg skal gjøre det. Det kan hende jeg skal gjøre det litt i stekepanna før jeg tar i alt det våte. Jeg vet ikke helt ennå. Det ordner vi. Veldig sterk varme på kyllingen. Jeg har bare lyst til å steke utsida av kyllingen. Den trenger ikke være stekt inni, for den skal opp i suppa etterpå og koke ferdig der. Så skal jeg bare ha stekeskorpe, fordi stekeskorpe er smak. Litt olje i panna. Ja, så trenger vi selvfølgelig salt og pepper. Og det her blir jo da helt umenneskelig varmt fort, den her, så jeg får kyllingen oppi. Så kliner vi salt og pepper oppi der, mens det bråker som bare det. La den få lov til å ligge i fred. Se hvor lenge jeg tør å la den ligge. Og mens den står så kan vi begynne å skjære opp litt andre ting. Oi! Skjærer opp, vi kan begynne med sjalottenløken. Jeg ser jo det nå at jeg går mot mine egne prinsipper, for vi skulle jo gjort alt dette her før vi begynte å steke. Men nå kan jeg steke ferdig, og så kan jeg fortsette. Kjenner jeg blir stresset. Skjære litt da mens vi venter. Sånn, det spruter godt sånn. Da kan vi sette ned tempo igjen. Så kan vi da er kyllingen klart å ha oppi suppa etterpå. Så kan vi jo kjapt gå gjennom litt sånn teknikk på hvor man har fingrene hen. Jeg vet jeg har gjort det før, men vi kan liksom ikke få sagt det nok. Jeg ser til og med sånne TV-kokker på Matkanalen som gjør, jeg får helt angst. Når du begynner å skjære grønnsaker med fingrene dine sånn, da er det slutt på moro, altså. Lag en klo. Hold de 2 fingrene på innsida av de 2 på baksida. Og da kan du på en måte ikke skjære deg. Det eneste jeg har skjært meg når jeg gjør det, er at jeg løfter den litt for høyt, og så skjærer jeg en liten bit av den knoken der. Det har jeg gjort noen ganger. Så bare pass på at ikke du løfter for høyt. Sånn. Så lenge jeg passer de 2 fingrene, eller de 3, bak de 2 andre, så skjærer jeg ikke de heller.
Det er også en sånn liten felle som går an å gå i. Det er at den tommelen eller lillefingeren blir hengende igjen når du skjærer noe. Spesielt gulrøtter, så begynner du, skal jeg se om jeg greier å vise, jeg kan vise det med fingeren der. Så begynner du å skjære, så sklir allting tilbake, og så blir den ene fingeren hengende igjen. Og til slutt så går den, bang. Så bare pass på at de fingrene er bak de andre hele tiden. Så noen ganger når du ser på de videoene jeg lager her sånn, så er det noen ganger jeg sier, åh, det var nære på. Da har den, ofte tommelen, blitt med under, så kommer plutselig tommelen med i kuttet. Det er fryktelig dumt. Det var løken. Det var sjalottenlauken. Det skal være 1 paprika, men se det beistet her av paprika da. Så den bare skjærer jeg bare sånn, og så skjærer jeg bare ned i tynne strimler. Også et veldig godt tips er å lese hele oppskriften, finne ut hva som skal sammen oppi stekepanna, og da når jeg gjør mise en plassen, så tar jeg de tingene som skal oppi på likt. Så er det veldig lett liksom. Gulrot, jeg skreller bare den i fytterakkeren, fort som bare det. Uten at jeg klepte, så fort gjort var det. Ok, jeg synes kanskje den her er bitte grann stor. Nei, vi får se. Så da er greia, det her fikk jeg da, nå skal vi se, jeg fikk et tips på, nå skal vi lage sånn halvveis julienne ut av det her. Da var det en som sa at når du begynner, så gir hun, der den ligger naturlig, der, så gir vi den et par ekstra skrell, akkurat der, sånn, de kan vi møvle. Sånn. For da ligger gulrota støtt. Jeg skjærer den i skiver. Sånn. Og så skal det i skiver igjen. Det blir fint. Det var et veldig godt tips. For jeg husker sist gang jeg skjærte gulrøtter i julienne, så spurte jeg noen som visste noen god måte å gjøre det på. Og da var det vel, lurer jeg på om det kanskje var han som ga meg kniven, den her. Kickass-kniven. Han nevnte på at det finnes ikke noen god måte å gjøre det her på. Blir du satt og skrelle gulrøtter eller lage julienne på kjøkkenet, så det en drittjobb uansett å snuvrir og vende på det. Visst nok. Så det ikke noe sånn, det rett og slett bare arbeid. Men det en veldig fin måte å lære seg å skjære på da, fordi man får gjort mye. Men vær forsiktig med gulrota, for den litt hard, så noen ganger så ruller den, og da ruller jeg fingrene fremover, og så det snakker vi erfaring, vet du. Ja, men så. Blir de litt lange, tror jeg. Hvis jeg gjør sånn, så blir de ikke så lange. Og de skal også oppi sammen med alt sammen, som nå det neste som skal oppi. Og når det har stått litt grann da, så skal hvitløken oppi. Hvitløk, veldig enkelt, skreller vi. Og så vet jeg ikke helt hvordan jeg skal gjøre den i dag. Skal jeg like gjerne ta den på raspa da? Det jo desidert enkleste og blir veldig bra. Vi gjør det. Vi kliner den på raspa. Vi bare skreller i først. Det mye dårlige grønnsaker om dagen, altså. Det her kjøpte jeg i går, og de sånn litt sånn tørre, kjempeirriterende, altså. De ikke kan få ordentlige ting når de kjøper det. Må kanskje gå et annet sted enn på butikken. Det gjør jeg på sommeren da, så går jeg på sånne lokale, der hvor jeg grøm, hva heter det? Bondegård der, som selger sånn. Nå blir jeg helt sinnssykt. Og en godt innbildet at det ikke noe forskjell, altså, men gud, det det. Skal vi se, hva skal vi gjøre med, vi skal jo ha ingefæren oppi også. Når skal jeg ha oppi ingefæren da? Det skal etterpå. Ja, da resper jeg den etterpå. Da gjør jeg ikke mise en plass på den nå. Sånn, det noe mer da? Da det bare ingefæren igjen som skal gjøre sånn. Vi klare til å få oppi grønnsakene. Litt olje. Og jeg bruker da samme stekepanne og samme olje som var i stekepanna. Sånn, så freser vi det her først.
Jeg vet jeg saltet kyllingen, men den trenger alltid litt rann. Men jeg salter ikke dette her, fordi vi skal bruke fond som ferdig saltet. Bruker du selvfølgelig ting som ikke saltet. Vi skal også ha sojasaus oppi som salt, men hvis du bruker ting som ikke salt, noen ting, så kan du salte deg på veien oppover mens du på en måte lager tingene dine. For da det mye lettere å vite hvor mye salt det skal være i akkurat det vi holder på med nå. Når jeg har forstått litt nå, så skal vi ha hvitløken oppi. Så skal det ut, og så skal vi ha litt curry paste oppi. Og så skal vi steke currypasten litt grann sammen med ingefæren. Og så skal vi dumpe det opp i kasserollen. Det skal jo da, etter å ha lest litt i oppskriften, så tror jeg vi lager den i når den ferdig, så tar vi currypasten i kasserollen, og så steker vi den litt der, før vi tar i absolutt alt. Da samler vi alt sammen til en suppe. Så det ganske fort gjort. Sånn, og grunnen til vi ikke tar i hvitløken med en gang, fordi hvis den svir seg, så blir den veldig bitter. Og det vil vi jo ikke. Nei. Siden vi vet nå at dette her skal opp i currypasten og alt det andre, så tar jeg i currypasten med en gang. Og her jo da sånn, jeg har laget dette her før, men når du leser sånne oppskrifter, så synes jeg det så morsomt. Det sånn 6 teskjeer. Ok, 6 teskjeer, det det samme som 2 spiseskjeer, men det greit, det skal ikke være vanskelig her. Sånn, litt grann olje. Varme. Curry paste. Det tenker jeg holder. Så ikke det blir alt for sterkt. Der ja, begynner det å komme seg. Den kommer til å bli bra. Sånn. Kjører vi bare hvitløken rett oppi der. Så der, og oppi der nå skal vi ha krafta. Sånn, da roer den seg litt, så får vi litt bedre tid. Ingefær, må jeg bare ta den ingefæren. Slår jeg av den, så jeg begynner å stresse med en gang. Den tuppen hadde jeg ikke tatt. Sånn, da har jeg slått av den, da kan jeg bare stå der sånn så lenge. Sånn, så kan vi rive litt. Jeg vet ikke hvor mye ingefær skal være, men det kan du bestemme selv, pleier jeg å si. Da skal jeg se hva det står da. Jeg bare vet hvor mye jeg pleier å ha i ting. 1 teskje. Ja, vi har mer. Og hva en teskje? 5 milliliter. Der tenker jeg fin. Kjører den bare rett oppi her. Sånn. Det jeg følger med på da, det når det kommer til hvor mye fiskesaus du skal ha i, for der vil du ikke ta for mye. Har jeg brillene på igjen nå? Yes, der. Da var det gjort. Og i currypasten så skal vi ha kyllingkraften, ja, det har vi gjort. Og så skal vi ha i kokosmelka. To stykker, 500 gram bruker jeg. De her måles i gram, tror jeg ikke milliliter, eller milliliter kanskje? Milliliter. 500 milliliter har jeg i. Kokosmelk. Alright. Sånn, og så skal jeg bare kjapt sjekke notatene mine. Hvor mye fiskesaus, for der vil vi ikke bomme. Fishing sauce. Fishing sauce. 1 teskje. Yes. Høres ut som en plan. Det skal også opp her. Det har vi snakket om før. Det her vil vi ikke ha på fingrene, ikke sant? 1 teskje. Sånn. Ja, det lukter. Det lukter akkurat det du skulle tro det lukta. 1,5 teskje med sojasaus. Let's wing it. 1,5.
Det ser jo ut som gugg, men gud nei. Oi. Sånn, så lar vi det her få lov å koke opp og koke. Yes, og så skal det få lov å koke opp og koke en liten stund. Og da koker den opp. Og hvis ikke du trodde kokosmelk kunne koke over, så var det jaggu ikke langt unna. Med en gang jeg får koke på det, så tar jeg grønnsakene oppi. Enkelt og greit. Det kommer til å roe koking også, så vi får litt kontroll på dette her. Sånn, demper den litt, så ikke han er så sinnet. Så lar vi det koke i, si en 10 minutters tid, så det får koke ned litt grann. Da kan jeg begynne å smake den til. Perfekt styrke på den. Trenger litt mer salt, så da tar jeg sojasaus i. Litt sojasaus i til. Sånn. Og det er jo sånn det er med alt du smaker til, ikke sant? Så for meg, i en oppskrift, så behøver du ikke skrive hvor mye salt og pepper det skal være. Det bare klarer du liksom. Det smaker ut det selv. Viktig. Viktig poeng der, altså. Der. Jesus. Det er bare å glede seg til, altså. Og kyllingen oppi der, la det få lov å koke litt igjen. Så skal det bare stå i noen minutter og koke, så er det klart. Og når den har kokt i cirka 10 minutter ish, så tar jeg kyllingen, og så lar jeg den koke i et par minutter til kyllingen er gjennomstekt. Nå er det ganske tynne strimler der, så det skal gå ganske fort. Og de har stått og hvilt litt også. Se på det her. Fy flate. Det her kommer til å bli helt... Der tenker jeg vi er klare til å legge opp, ja. Så da blir det bra. Skal vi se. Den nye kameravinkelen på fjæla gjør at ikke du ser hva jeg legger oppi så mye, men det skal vi se om vi greier å fikse etterpå. Sånn, der var den, og så tar vi litt grann kruspersille. Er ikke det du sa da? Litt kruspersille? Nei, jeg klarer ikke. Sånn, her kan du selvfølgelig bruke koriander eller noe annet. Jeg har bare kruspersille, det holder. Sånn, den tør jeg vel ikke vippe på vel. Men det jeg kan gjøre, skal vi se om vi greier det. Før vi vipper den opp nå, så tar jeg det kameraet her. Sånn, hold dere fast. Bli med på turen. Så vi greier å finne nå. Da må jeg ha på brillene. Og da gjenstår det bare å si Nei, vet du hva vi gjør? Vet du hva vi gjør? Jeg vet hva vi gjør. Vi serverer den med et rundstykke som kona mi akkurat har bakt. Og det vi gjør med de, godt med smør på, bitte grann salt. Da koser vi oss. Den løfter jeg ikke på, bare så det jeg har sagt. Eller gjør jeg det? Han må kose seg!